I denne boka så skal du få se hva som skjuler seg. Den heter Tabletastic 3, og dette er en favoritt hos kundene. Jeg har sett så mange løpere sydd ifra denne boka. Der er 20 løpere, og du vil ha stor glede hvis du investerer i denne boka. Her ser du Kingston, Portobello, York Cottage, Mansfield, kjempeflott løper hvis du har noen litt stoff med litt stort mønster på. Balmoral, litt usikker på om jeg har sett den sydd, men veldig stilig med disse stjernene og disse nesten det roterer seg inni. Wren House, Birmingham. Dette er jo bok nummer 3. Det finnes også Tabletastic 1 og 2, og de har også vært veldig populære. Northampton, Bridgerton, Brighton. Dette må jo være plasser i England, tror jeg. Eller USA. Cardiff. Den er sett siden, den er kjempefin. Ivy Cottage. Og det som kjennetegner litt nummer 3, det er litt mindre biter, så kanskje for de som er litt mer avanserte, men det er også noen enkle løpere å duke inn i her. Den her har vi sydd opp til butikken i høstfarger. Kjempefin. Lancaster, det er også litt enkel løper der det er litt store mønstrette i stoffene. Queensbury. Weybridge, den har vi sydd i blått og hvitt. Kjempefin som vinterløper. Surrey, nydelig med batikkstoff. Somerset, enkel men likevel dekorativ. Portsmouth, og den ble litt svimmel av å se på. Det var nødt til de svinger seg litt, disse stjernene. Edinburgh, stilige kryss. Ja, det var Tabletastic 3. Liker du denne, så finner du den hos lappeteknikk.no.